Valdres flyklubb har fått besøk med elfly. Fortell, hvordan handlet det her? Det var vi på Voss og hentet. Det kom i en tilhenger, og vi har da hentet et fly som på en turné i Sør-Norge nå, hvor det vises bort til flyinteresserte som ønsker å se den nye typen flyging, for det faktisk den nye typen flyging dette her. Avinor-sjefen sa fra Yksi at det var fremtiden på Arendalsuka. Lenge har du flytt flyet? Jeg startet flyet midt i pandemien faktisk, så jeg har ikke flytt mer enn 3 års tid. Nei. Utfordringen med elfly? Utfordringen med det flyet her jo egentlig å få lada. For vi må jo ha med oss laderen, for det ikke noe ladenettverk enda. Men det her på Fagernes så har vi jo høyspenten rett ved siden av oss. Får du bruke det vanlige nett, eller er det noen spesielle greier? Det er helt vanlig nett, så her er egentlig problemet at det er for mye strøm. Vi må ha litt mindre kontakter enn det som er tilgjengelig her. Det er moro da, ordfører, når vi har jobbet for å få drift på leirene, at det kommer elfly. Ja, det er jo det. Det er klart elfly er fremtiden. I hvert fall utslippsfrie fly er fremtiden, og så er det el som på en måte nå det blir forsket mest på, så det er spennende dette her. Ja, du var inne på det. Det grønne skiftet som kommer. Hva forestiller du da kan skje her på leirene? Er det noen tanker i det? Ja, jeg håper at vi kan få i gang at det er en form for aktivitet oppå her, som gjør det til at vi kanskje kan ta ned mindre type elfly i fremtiden. Om vi greier å komme opp på den nivå at vi kan ha fast rutetrafikk, chartertrafikk, det er kanskje vanskelig å si noe om, men at vi kan få til at det er en form for aktivitet på flyplassen her, som gjør det til at vi kan bruke den i forhold til mindre elfly, det håper jeg at vi får til i fremtiden. Du var inne på det i stedet med 1985, så hadde vi mobiltelefoner i kofferter. Ja. Hvor lang tid tror du, hvor fort går utviklingen, du som er inne i miljøet? Altså nå, det som begrenser det her nå er jo dagens batteriteknologi. Vi får rett og slett ikke nok energi i forhold til vekt enda. Men de holder allerede nå på å utvikle en ny modell som kan gå litt lengre enn denne, litt lengre rekkevidde. Mm. Og da kan vi begynne å bruke dette som rekreasjonsflying og litt grunnleggende skoleflying og sånn. Mm. Og så når vi får litt bedre batteriteknologi, så kanskje en 10-15 år frem i tid, så er vi nok på litt større enn det vi er på nå. Mm. Men vi må øve og trene oss frem til da. Det er helt korrekt. Vi må begynne. Vi kan ikke bare sitte og si at det går ikke. Nei. For de som vil risikere å fly strømfly, hva skal de gjøre da? Er det for allmennheten? For de som har lyst til å prøve seg opp i elflyet som står her, hva skal de gjøre? De kan ta kontakten med Valdres flyklubb med meg, og da er det mulighet for å få en prøvetur. Vi er her i morgen, søndag, vi er her på mandag og tirsdag. Vi er væravhengige da, så vi håper jo at dette regnværet gir seg snart. Ja. Vi får flytt. Skal du opp, ordfører? Tenker litt på det, for å si det sånn. Klart vi må få han ordføreren i lufta, selvfølgelig. Ja, ordføreren på Voss har vært oppe, så det er... Ja, han har det, ja. Ja, men da, ja, ikke sant, ikke sant. Det er valgkamp, Knut Arne, så det, vi gjør mye rart da. Han gjør det.